sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. I denne videoen her så tenkte jeg å vise dere favorittbeinøvelsene mine, og ta dere med på en beinøkt på treningssenteret da. Og den treningsøkta her var vi faktisk å filme samme dag som treningssenterene stengte. Så da tenkte jeg at da venter jeg heller med å poste den til treningssenterene opp igjen, som de nå er. Så de øvelsene dere kommer til å se er liksom mine go-to-øvelser, som jeg på en måte alltid gjør, og de er på en måte basen i beinøktene mine da, og så noen ganger så mikser jeg det opp litt og sånne ting, men de her er de øvelsene som jeg nesten alltid gjør. Så jeg tenkte å gi dere litt tips og råd når det kommer til de øvelsene her. Jeg har jo trent i ganske mange år nå, så jeg har jo litt erfaring og kunnskap hvordan man trener på best mulig måte da, for å bli sterkere og øke volumet i bein og rumpe. Så, da tenker jeg egentlig bare at vi setter i gang. Ok, så det første vi starter med er litt aktivering, litt forskjellige aktiveringsøvelser for å varme opp musklene og gjøre dem mer klar for tyngre øvelser da. Det er spesielt viktig hvis du sliter med å kjenne connection i rumpa, så kan det være lurt å gjøre litt sånn aktivering først for å varme dem opp og ja, gjøre dem klare. Så det neste jeg liker å gjøre er å ta noen tøyeøvelser, og det er litt for å bli litt mykere, men også for å på en måte bare gjøre leddene mer bevegelige da, og da føler jeg at jeg gjør de øvelsene som jeg skal gjøre mye bedre. Den første øvelsen vi skal gjøre er knebøy, og det første settet så liker jeg bare å ta stanga, bare for å varme opp og få liksom øvelsen inn i kroppen på en måte. Men det som er viktig å huske på når du tar knebøy er å hele tiden presse knærne utover, så de ikke faller inn, i tillegg til at du må holde ryggen rett. Gjerne se litt oppover hvis du har vanskeligheter for å, hvis du krummer ryggen mye, så kan du gjerne se oppover for å få en rettere rygg da. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Beauty queens with vinyl
neste øvelse er hip thrust. Og et lite tips som jeg har for den øvelsen her, er å legge noe som er tungt bak benken, sånn at ikke når du løfter tungt, så pleier benken å skli liksom litt bakover. Men jeg tar for eksempel en matte her, eller så pleier jeg å ta en tung vekt, en 25 kilo eller noe sånt, bare legge bak benken jeg ligger på da. I denne øvelsen her så er det viktig at du på en måte holder blikket ditt fremover, sånn at da får du på en måte koblet på rumpemuskelen mye bedre. For du gjør sånn her, du bare ser liksom opp, du gjør sånn. Når du skal bare blikket opp, så får du på en måte ikke den der stoppen som du gjør når du ser sånn. Det gjør i hvert fall veldig stor forskjell da, hvis du prøver de to forskjellige metodene, så ja, da kommer du til å merke forskjell. Et annet tips som jeg har er å gjøre bevegelsen fra nederst armene, så at du på en måte tenker at du skal gjøre mest mulig av bevegelsen her. For da igjen så får du mest momentum i på en måte rumpa, da er det den som jobber mest, enn om du bare tar hele kroppen sånn her. Så er det veldig mye unødvendig bevegelse, og da jeg klarer ikke å isolere rumpa like bra da. Så tenker jeg herifra. Kameramannen min forsvant bort dit. Men det jeg skulle si i hip thrust også. Personlig så liker jeg en benk som er litt lavere enn en vanlig benk. Fordi jeg kjenner det mye bedre med en sånn type benk da. Så hvor høy tror du den her er, Dordo? Ja, cirka 40 cm da. I stedet for en benk sånn som den der. Neste øvelse er bulgarsk utfall fra benk med barbell, men du kan bruke dumbbells også. Ikke sant? Hell yeah! Når jeg tar den øvelsen her, så liker jeg å lene overkroppen litt lengre fremover. Fordi at hvis du går rett opp og ned, da, sånn her, så tar du mer på forsidelår enn om du lener litt lengre fremover. Skaper liksom større vinkel til rumpemuskelen, for da må den bruke mer kraft for å komme seg opp da. Så ikke sånn her. Selvfølgelig du kan gjøre sånn hvis det er å, hvis du vil på en måte fokusere mer på låret, men hvis du kan fokusere på bakrumpa, så skaper litt større vinkel. Guys, it's Beate Weaver here. Okay, neste øvelse vi skal gjøre er strake markløft. Og hvis du er som meg, så er du veldig myk i beina, så det er vanskelig for meg å kjenne den stretchen i hamstringen. Så jeg må bruke noe å stå på, så jeg pleier å stå på en vekt som det her. For å på en måte kunne gå litt
dypere ned da, få litt større bevegelsesbane. Var det det vi fant ut? Bevegelsesområde. Bevegelsesbane, range of motion. Ja, uansett. Er å gjøre noen øvelser som er for siden av rumpa, og det er også viktig for å få en litt sånn rundere form da, på en måte. For nå har vi gjort øvelser som er liksom mest for gluteus maximus, som er den store rumpemuskelen, men vi må også jobbe med gluteus medius og minimus. Og det, du kan enten gjøre de øvelsene her på for eksempel abduksjonsmaskina, som er den hvor du skal presse beina utover, men hvis treningssenteret ditt ikke har det, så er det flere, på en måte, flere andre måter å gjøre det på, da. Det siste vi skal gjøre er et supersett, som er litt for hamstring og litt for rumpa. Og det er veldig viktig å bygge opp hamstring også, fordi at hamstringen fester seg under gluteus maximus. Så ved å liksom bygge opp den, så gir det på en måte hele rumpa et lite løft da. To keep it nice and clean, not freak out and cause a scene. I try to hold it together, keep it together. Not sure who I really am, just be cute and super bland. I try to hold it together, keep it together. Been playing it down, but I'm so getting tired. Now won't you meet Greit alle sammen, det var treningsøkta for i dag. Jeg håper dere fikk noen inspirasjon og noen nyttige råd ut fra denne videoen her. Hvis du fikk det, så gjerne la meg få vite det i kommentarfeltet. Og hvis du likte videoen, gi den en tommel opp. Og hvis du ikke har gjort det allerede, abonner på kanalen min. Og så håper jeg du fikk masse inspirasjon fra denne videoen her, og eventuelt noen nye øvelser som du har lyst til å prøve neste gang du skal trene bein. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Vi ses i neste.